Roger Bringsværd. Siden 1966 har han utgitt mange titalls bøker. Både alene og sammen med makkeren Jon Bing. Mest kjent er han kanskje for barnebøkene om Ruffen, Karsten og Petra og trollet Tambar. Bringsværd er en mange ganger prisbelønt forfatter som har skrevet i nesten alle sjangre. Essays, antologier, romaner og noveller. Og sammen med Bing har han utgitt dramatikk for både teater og fjernsyn. Vi som er gamle nok, vi glemmer vel aldri den miniserien som het Blindpassasjer, serien om romskipet Marco Polo som ble sendt prime time fredagskvelder høsten 1978, og som fikk en svensk avis til å skrive «Landet med bare lusekofter har gått forbi oss med flere hundre år». Så bra syntes de serien var. Blindpassasjer ligger nå på YouTube. Det var et selsomt gjensyn. Bing og Bringsværd. For mange av oss er dette et begrep. Det er en merkevare. Men tro det eller nei, her står jeg med Bing og Bringsværds første og siste roman. Den ble utgitt i 2014, 3 måneder etter Jon Bings død. Og med Jon Bings død så døde naturlig nok også Bing og Bringsværd. De var gjennom nesten 50 år et samarbeid. Et begrep, en fiktiv karakter. Og sammen skapte de begrepet fabelprosa. London 2084 er titlen på deres eneste roman. Det er en frittstående fortsettelse av novellesamlingen Oslo 2084, som kom for 10 år siden. Og både titler og bøker kan ses på som en hyllest til George Orwells og hans 1984. I starten av romanen befinner vi oss nettopp i Oslo i 2084. Havnivået er steget. Ozonlaget er tynt, dyrelivet er så godt som utryddet, men kunstige erstatninger er utviklet. Vi trenger jo fremdeles proteiner og vitaminer, og vi er glad i mat. Menneskene overvåkes kontinuerlig av staten, en overvåking som er satt i system. Fingeravtrykk og DNA fungerer som identifikasjon. Man legger igjen spor etter seg overalt, enten man vil eller ikke. Det krever store anstrengelser for å bevege seg rundt uoppdaget. Privatetterforskeren Robert Altermann, som vi kjenner fra en av novellene i Oslo 2084, får en ny, svært personlig sak i fanget. Han får beskjed om at sønnen hans antagelig er død i London. Dette er overraskende. Altermann visste ikke engang at han hadde en voksen sønn. Han drar naturlig nok straks til London, og hans private etterforskning fører ham etter hvert til et lyssky gamblermiljø, et gamblermiljø som ikke går av veien for å låne penger til spillerne sine mot pant i spillernes egne indre organer, og et miljø som heller ikke har noen skrupler mot å kreve inn gjelda. Nettgambling, organhandel, kloning av mennesker, overvåking og drap. Boken er både kriminallitteratur og science fiction. Men den fungerer absolutt best som en dystopisk science fiction. Den er på sitt beste når framtidssamfunnet beskrives. Hva slags samfunn får vi hvis vi ikke tar dagens utfordringer på alvor? Her beskrives en verden der havnivået har steget på grunn av issmelting ved polene, og i Oslo kan måkeskrik nå høres over høyttalere. Multinasjonale selskaper vokser seg stadig større og sterkere, og er i ferd med å kjøpe opp norske kommuner. Kautokeino har de tenkt å kjøpe opp denne gangen, med samer og rein og alt mulig. Grensene mellom mennesker og maskiner er i ferd med å brytes ned. Bing og Bringsværd skriver ikke om fremtiden. Alle tingene i London 2084 er allerede til stede her og nå, sier Bringsværd i et intervju. Dette er samtidslitteratur, ikke fremtidslitteratur. Vi har bare tatt ting som allerede er her og blåst dem opp. Hvordan blir det om utviklingen fortsetter? Om det blir mer overvåking, mer miljøødeleggelser, flere gjennombrudd i genforskningen? Det er slik fabelprosa fungerer, sier Bringsværd.